Kjære Spellemannprisentusiaster. Vi vet jo alle at idretten har begynt å markere seg på grammofonmarkedet. Det begynte jo i sitt tid med i Engerdal med røvjergider i glaset. Vokalist Gjermund Eggen, forløperen til Dance with a Stranger. Og her i aften, mine damer og herrer, har jeg gleden av å kunne presentere et nytt idrettsskudd på den musikalske stjernehimmel. Thank you, thank you. Takk, den var god. Takk. Du kan kanskje ta og presentere deg selv. Kurt Fortner. Rett ifra skisportens vugge. Ja, vi kan nesten se det. Ja, det er... Men er det vuggeviser du har spesialisert deg på? Nei, egentlig ikke. Nei? Det er litt tøffere. Hvorfor satser du nå egentlig på en grammofonkarriere? Ja, det er jo kassett jeg har spilt inn da. En kassett, ja. Ja, derfor finansier idretten jeg driver med, da. Ja, det høres fint ut. Slalomsporten. Ja. Ja. Ja, hvordan er det du egentlig trener? Trener? Ja. Jeg har først og fremst talt lærdom til naboen min, da. Til naboen din? Ja, på Jesheim. Jaha. Forresten han, Ole Kristian Furuseth, hvis du ikke har hørt om han. Furuseth, ja. Selvfølgelig. Jeg har hørt om han, ja. Ja, ja, ja. Det, ja da. Det er gutten sin. Jeg har du vært på Jesheim forresten? Du, jeg har faktisk vært på Jesheim en gang og kjøpt en pølse. Ja, det har du vel. Det har jeg. Men da la du vel sikkert merke til at det er jo helt flatt som oppå en pizza oppå Jesheim, vet du. Derfor slår ut alle vi alpinister som da bor på Jesheim da trener på flatmark. Nettopp, ja. Ja. For eksempel da med armbøyninger. Ja. Smidigheten i kroppen du kommer på da, vet du. Akkurat, ja. Ja. Du, nå går det jo rykter om at du har en helt spesiell startteknikk. Kortner, ja. Ja. Spesial. Ja, du kjenner sikkert til den elektroniske startpinen, vet du, den pinen som er vi alpinista utløser når vi starter. Ja. Du, den pinen, den utløser jeg nå ikke før etterpå, ja. Etterpå? Nei, for jeg bare kaster meg bak på ryggen, og så kjører jeg under pinen, og så utløser den etterpå med å kaste staven bak hugget, ikke sant? Jaha, ja. Ja, ja. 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 Ja, fantastisk. Ja. Ja. Men du, har du noen sponsor? Ja. Småbrukarlaget. Ja, fin den. Veldig koselig. Ja, den er veldig fin den. Ja da, ja da. Det er jo veldig morsomt, ja. Vet du, at vi oppe på flatbygden nå har fått fram et slik alpinfantom som den er så sjelden, ja. Dukker opp. Ja. Veldig trevelig. Ja, men jeg vil likevel legge til, det ligger veldig mye hard trening bak da. Det resultatet vi nå har sett med Furuseth, og vi ikke minst forventer det mer personlig nå, utgjennom mot OL. Derfor skal jeg trene veldig mye på kryssteknikk nå. På kryssteknikk? Kryssteknikk. Jaha, det er bekjent for meg, men... Ja. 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 Fantastisk. Ja da. Oi, oi. Men så selvfølgelig mot alle spålodene skulle være uavlige fallene. Jeg trener veldig mye på sit-ups. Ja. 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 Så der, ja. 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 Du, det er en ting. Ja. Det er en ting jeg lurer på. Ja. Og sikkert mange med meg. Ja. Er du troende? Jeg er troende så etter hvert, eget. Ja. Ja. Altså, jeg tenkte kanskje mer på om du tilhørte noe spesielt trosamfunn. Om du var kristelig interessert. På Jesheim? Ja. Ja, jeg vet liksom ikke, det er jo ikke noe sensasjon lenger halv ute med oss alpinister, for i dag så finnes det jo alle mulige slags trossamfunn og religioner i slalobakka, tall om meg, muslimer. Ja, men de står ikke på skierdombe. Har du ikke hørt om skia muslimer, da? Jo, ja, selv, ja, selv. Ja, ja, ja. Ja, ja. Jo, ja. Du,
Nå har jo du trenet hardt, bygget opp kroppen din med enkle midler. Ja. Forsaker mye. Ja, det har gjort. Du har aldri vært i ødelagt til skade på noen måte. Egentlig ikke. Nei. Men jeg ble litt stygt ødelagt, ja, for 14 dager siden. Da har jeg faktisk spilt inn på kassetten min. Jaha. En liten rap som hender om det. Ser du det, ja? Ja. Og fyrte vekk den trommelslageren bak her nå, så blir det vel... Hei! Hei! Det var med en gang i Super G oppe i Hemsedalen, hans bryn et sted. Plutselig miste jeg all kontroll. Skia gikk i dur, jeg gikk i mål. Jeg flakset i vegen som en Erik Håken. Passerte flere vettskremte måker. Knut Theog Leller straff i underveis. Tok meg med resultats hentesveis. Men heldigvis la jeg helt i båtena. På dalen. Bare var i fattene og snø i båtena. Da kom det i kjæring bortal meg og sa, stakkars Kurt, slo du deg? Da svaret jeg kjæringa der jeg satt. Ja, og hva er det du svarte for noe da? Jeg sa som sent var at hadde du, frue, slått deg der jeg slo meg, hadde du ikke slått deg i det hele tatt. Yeah. Og nå, folkens, raskt og behendig over til utdelingen av årets barnepris. Mine damer og herrer, ta vel imot dette uoppblandede solskinnsbarn på 40.